Coach them! Yeah.
Gitti, sen de gidelim.
Tempo, Tempo! Ikke sidebena mer, bare kom her! Ja! Legg det gå! Ligger den bak der? Lass den! Kom, kom, kom! Kom igjen!
Fortsett sånn, Konnere! Mer aggressiv nå. Hæ? Hei,
Det går bra altså. Men jeg, kanskje du kan ta imot kamera før Du, jeg flytter meg på andre siden nå. Jeg flytter meg over på andre siden nå. Du, kanskje du kan ta imot den der borte? Nå? Ja. Det går bra, altså. Jeg skal ikke Gustav spille her? Å nei. Men hvilken side spiller du på? Jeg flytter meg dit, da. Ja, samme for meg. Ja, det går bra, det. Jeg vet ikke hvor langt bort jeg må, før du får taket. Pass. Du har den. Hvem skulle filme? Står han på andre siden? Nei, jeg vet ikke helt hva han sier. Jeg tror han sa at det var for kaldt, han hadde ikke handsker. Ok. Du kan flytte meg jeg, da. Det ekkelt å gå på der, altså. Nei, det er ikke det. Hæ? Det går langs der, her sånn. Da ikke Gustav ute på? Nei, det ikke. Ja. Jeg får filme endelig litt. Så vi veien sammen hvor du går enn du nå? Ja, jeg gjør egentlig det. Jeg bare tuller med deg. Sorry! Så tror jeg de skal legge på sånn... Hei, hei!